Taktikken er enkel. Vinne hele konkurransen. Min taktikk er å vinne stein, saks, papir og skyte sist, og selvfølgelig skyte best. Min taktikk er å tape stein, saks, papir, skyte først og sette standard. Premien skal være en cola og nerds. Jeg vil at premien skal være en Pepsi Max og en ingefærøl. Jeg vil at premien skal være Pepsi Max ganger to. Det som er saken er at vi hadde konkurranse da, og Utøvende feide all tvil til side og vant den. Så jeg må ærlig si at jeg litt småbekymret over det han kommer til å utrette her nå, for han har en jævlig god skudd på til å føle han klarer å sette under press. Det kan bli pent, men vi skal til. Se da! Jeg fikk en akkurat ikke mye da. Det røyk brusen, gutta. Faen meg brusen! Jeg ikke tørst for det. Jeg finnes ikke tørst. John Martinsen. Taktikken var ikke bare å prøve å vinne eller greia, og det klarte jeg, så... Jeg kan egentlig si meg fornøyd. Du er tørst. Ja, jeg skal kose meg med cola og nerds. Fy
fritt for å kjøpe cola.